Nå skal vi se på en litt enklere løsning enn å bruke critical section og meldinger i denne eksempelet for å oppdatere en bakgrunnstråd mot en forgrunnskomponent. Så for å gjøre det så bruker vi timer-objektet fra komponentpaletten til timer, søker på den og legger den inn i forgrunnen her. Og når det gjelder koden så går vi også enda litt på den. At den her indekstråden som går og løper fra 0 til 100, den sender jo i-en inn i en update progress-funksjon i formobjektet. Så den har vi jo her. Her kommer den inn, den indeksvariabelen som er a-progress. Så nå trenger vi ikke noe melding eller noe critical section for å gå videre. Vi fjerner det som har med det å gjøre, og så kan vi da skrive inn en funksjon her som går på, som heter inter LockerExchange. Det er en prosedyre som sørger for at vi overfører verdier fra en tråd til en annen uten at det blir forstyrret av noen ting av andre tråder som går i bakgrunnen. Og den variabelen som vi tatt inn her, det er akkurat den der f-progressen som er en target variabel og den blir da en global variabel i formobjektet. Den tar sin verdi fra den inputen som kommer inn fra indekstråden. Så vi da skriver det sånn som det, at det er a-progress som går som input og oppdater f-progressen trådsikkert. Sånn, og i timeren, hvis vi klikker på den og ser på den, så kan vi skrive her at det er her at denne progress baren som vi har, bare en som vi har kalt den, at posisjonen på den blir oppdatert med hjelp av den der interlocked exchange funksjonen, og vi legger på en add her som er da en beslektet funksjon i samme gruppen, og da er det den der f f-progress-variabelen som vi skal ha som indeksvariabel. f-progress. Og det er ikke noe alternative variabler som vi bruker, så vi har sett 0 der. Så nå, hvis vi ser på intervallet for timer, så oppdaterer den hvert sekund, og da kan vi se på hvordan det fungerer. Og nå bruker vi spare timer, altså for å få en trådsikker oppdatering av den progress-bar komponenten fra en bakgrunnstråd. Vi kjører den og ser om vi får oversatt og kjørt det. Da har vi det. Og nå ser vi at det oppdateres hvert sekund, men det blir litt rykk og napp da når det er så sent som en sekund som vi har brukt, så vi kan jo bruke litt kortere tid. Hvis vi bruker 500 millisekunder, altså et halvt sekund i stedet, så får vi kanskje en bedre løsning, og da går det sånn som det her, og da ser vi ikke noe så stor forskjell på det som vi så ved bruk av F-seksjon, critical section og meldingstjenesten i applikasjonen. Det her gjør at vi får belastet CPU-en mye mindre enn det ville gjort med en løpende oppdatering som var heller unødvendig, for at vi får ikke noe bedre synsinntrykk av forløpet enn det vi gjør nå med timer-funksjonen. Så det kan være en like god løsning til tidligere, men her er da bare en enkel variabel som oppdateres, ikke en struktur som gjør at vi da må kreve en critical section løsning.